Hei, og velkommen til en splitter ny video på min kanal. I dag skal jeg smake på verdens sterkeste nudler. Skal vi se, Samyang heter de. Og de er spicy ganger to. Sånn ser de ut. Så det challengen går ut på i dag, det er at jeg skal prøve å spise hele pakka uten å drikke noe vann eller melk ved siden av. Og hvis jeg ikke klarer det, så har jeg tapt challengen. Får vi se hvordan det går. Ja, de nudlene her er ikke helt like som vanlige Mr. Lee-nudler, så de lages på en helt annen måte, og det skal jeg vise dere nå. Det første man gjør, det er å koke nudlene. Uten å ha oppi noe saus. Da har nudlene kokt i ca. 5 minutter. Og her er forskjellen på disse nudlene og vanlige Mr. Lee-nudler. Man heller ut vannet, man skal ikke ha noe suppe. Sånn. Sånn, da er det bare å putte på sausen. Skal vi se. Oi. Det er veldig flytende og helt rød. Der. Og så vet jeg ikke helt hva det her er, men det er noe frø og noe sjøgress. Bare blande det litt. Ja, jeg har sett på en del sånne videoer, og da har folk bestilt på nettet, på Wish og andre steder på nettet. Jeg kjøpte den på en Asia-butikk. Jeg tror de fleste Asia-butikker har det nå i hvert fall. Jeg vet ikke om de hadde det før. Jeg bare må fort med å spise. Det er sterkt. Åh, det her var ikke behagelig i det hele tatt. Så jeg svetter allerede. Åh, det svir i halsen. Og jeg skal på jobb om en time, cirka. Det her blir bra. Kort til å sitte på dass og drit. Skjelver. Jeg må vente litt. Jeg kommer til å begynne å grine. Mister snøra. Der er pain. Se på trynet mitt, det er helt svett. Nei, nå begynner leppene mine å kjennes sånn helt ømme ut også. Fy! Det
du klarer det. Ta store biter. Ja, jeg er cirka halvveis nå. Jeg må ha en serviett for å tørke ansiktet. Hva skjer da? Helt svett. Jeg skjelver, sånn helt sykt. Jeg begynner særlig å grine. Sørte litt saus på bordet. Nå begynner det å bli sterkt i nesa. Skal ikke ha snitt i meg. Fy! Jeg føler jeg har en nudelig nese. Kom igjen. Jeg skal klare å krige meg gjennom den her. Bare ta det her fort. Æsj! Fy, jeg klarer ikke å prate engang. Jeg trenger vann. Melk. Fy, vann. Takk. Det hjelper ikke noen ting. Fy! Har vi isbiter? Jeg tror jeg aldri har blitt så svett for å spise nudler før. Melk og isbiter. Nei. Det brenner i kjeften. Det er helt forferdelig, så for dere som tviler på om det her er verdens sterkeste nudler, test det ut og se hva dere syns selv, for det her var helt forferdelig. Jeg har fortsatt å drikke melk, jeg har nesten drikket opp en hel melk. Det var challengen for i dag. Hvis det er flere challenger dere vil se meg gjøre, så er det bare å utfordre meg. Legg gjerne igjen en kommentar, eller send en snap, eller melding på Instagram. Så er jeg åpen for det meste. Håper dere likte videoen i dag. Gi den en tommel opp. Husk å abonnere på kanalen. Vi ses neste gang. Ha det bra!